God morgen, her dere fra Strømmen. Ja, det blir søndag, og ja, dere ser jo masse skodder og greier, og det kommer til lette litt utover dagen, tenker jeg, og fare for kanskje et par dråper, men det blir både sol, og det blir overskyet i dag, så det blir litt akkurat. Ikke noe særlig vind. Men først på det skodder her lette, så får vi se hva som skjer. Ha en riktig god søndag, folkens, så snakkes vi. Hei, hei. Ja, riktig god. Søndag til deg også, gode. Og til Sigurd, som har litt bedre vær enn Ove, kanskje, men ikke akkurat noe drømmevær. Det har i og for seg ikke med heller, da. Selv om det har blitt litt bedre enn forventet. Dagen i dag startet med forferdelig regnvær og til og med litt lyn og torden, som var litt langt vekk da, men regnet det var nok definitivt her. Og det har vært varslet at det skal regne både i dag og i morgen, men du vet mer, i dag er en plass hvor regnet ikke liker seg, så vi slipper visst unna det da. Og fra tirsdagen av, da skal det bli litt sånn vårligt igjen. Fredagen var jo veldig fine. Fin og varme, med sol. I går var det overskyet hele dagen, men det var ikke noe særlig kaldt da, men det var noe tross alt overskyet. Nei, det går mot bedre tider, får vi håpe. Ikke minst er det gledelig at Sigurd snart ikke lenger skal levere vær ifra Stavanger på en god stund. Dere får ha en riktig god søndag, så kan dere jo gruble på hva for Sigurd ikke skal det.